Ok, så jeg har fått mange spørsmål om jeg kunne lage denne videoen her. Hvordan den kan lage grevling og det. Det er døk, trøng, brød, eple og honning. Da jeg kutter dere opp eple og brødet. Og legger den i din boks. Og så tar dere mye honning oppe der og... Og mikse det ihop, og da... Det er noe litt vanskelig å gjøre dette med ei hånd. Der. Ser det slik ut. Ser ikke så herlig ut å ete, men...